Jeg bare så glad og rørt og satt ut av at Hanna har behandlet denne låta her med så mye respekt. Helt nydelig. Det er så kul å gjøre. Å, herregud, det var en deilig pop-himmel. Det var helt nydelig. Det, okay. Å, det føles jo så bra. Jeg har bare lyst til å liksom kaste meg ut. Det er bare litt, vil du huske meg? Det er liksom bare... Jeg lar meg rive med av den, da. Bedre enn originalen, virkelig. Ah, nei, da. Jo, det synes jeg. Mye bedre enn originalen. Ja.